Å bekjempe, forebygge og reagere adekvat på overgrep mot barn, det har ingen quick fix-løsning. Det viste vel egentlig den forrige debatten. I dag så gjøres det mye bra, og det jobbes godt mange steder, men man jobber ikke nødvendigvis godt sammen. En god del er gjort, som saksordfører var inne på, og hele Stortinget har sammen med statsråden og ikke minst Redd Barna løftet blikket for å gi dette området ikke bare den oppmerksomheten som det krever, men også funnet felles løsninger i form av grooming-paragrafen som ble tatt opp, rød knapp, datafilter, og det er altså ansatt flere etterforskere på fagfeltet. Forpliktende, jeg understreker forpliktende, tverrfaglig samarbeid, der hjelpeapparat og andre instanser kobles inn, har vi derimot ikke så mye av, som man for eksempel har i England, hvor man da har etablert et sånt senter som Høyre flere ganger har foreslått bli opprettet i Norge. England er et større og annerledes land enn Norge, men det er vanskelig å se at kombinasjonen av operativt politiarbeid, etterretning og offeridentifisering samordnet med kriminalitetsforebyggende strategier og utadrettet kommunikasjon som fungerer godt i regi av CEOP, skulle fungere dårlig i Norge. Den forrige justiskomiteen besøkte CEOP-senteret rett etter oppstart og var veldig positive, nesten i overkant positive da vi kom hjem, uansett partitilhørighet. Det virker det egentlig som regjeringen egentlig er. Da jeg må si at forslaget ikke avvises på en spesielt brysk måte i forhold til hva vi noen gang kan være vant til. Høyre besøkte CEOP i februar i år og ble slått av hvor fornøyd politifolk, kursansvarlige for skoler og ungdom, jurister, lobbyister og annet fagpersonell var over å kunne møtes kontinuerlig forpliktende hele tiden. De kunne hente inspirasjon og kunnskap løpende fra hverandre, og ikke minst se hele kjeden i forhold til å bekjempe overgrep mot barn, internettrelaterte barn, i en sammenheng hele tiden. De var åpne på at det nok hadde vært krefter som hadde vært skeptiske og drevet med revirmarkering, men at det var basert på gammel vane. Jeg har en følelse av at selv om man har møter og dialog og konferanser mellom ulike fagmiljøer, så har jeg en snikende følelse av at den revirtenkningen fortsatt er til stede ganske mange steder i det norske samfunn mellom politi og ulike faginstanser, som jeg tror er grunnen til at forslaget avvises, som altså var et av de viktige punktene i Faremo-rapporten, som statsråden i media innledningsvis var positiv til. Det tror jeg egentlig, på bakgrunn av hva saksordfører nå har sagt, at man er mot å etablere et sånt senter nå. Da tror jeg egentlig at man velger nå å avstå å ta fighten for å få det til, for det foreligger en par-tre andre utfordringer i politi og kriminalomsorg som antageligvis gjør at kraften for å etablere et sånt senter ikke er den største etter utmattende runde med det være seg PF, NFF eller KI. Men jeg velger å tolke det som om man egentlig innerst i hjertet er for etablering av et sånt senter, når man sier at man ikke vil etablere det nå. Men med tanke på at man går inn for å omorganisere politidistrikter og så videre, så vil det være en naturlig del av den jobben å tenke parallelt at dette er en måte å tenke på som fungerer bra i England. Ja, et større land, men det funker såpass bra og er såpass logisk og egentlig på mange måter lik tankegangen som gjorde at vi alle ble veldig for Barnas hus etter hvert, nemlig å samle kompetent fagpersonale som kontinuerlig møtes og kan se hele kjeden, forebygging, bekjempelse, reaksjoner, kursing, skolering i en sammenheng. Da benytter jeg anledning til å ta opp mindretallsforslaget.